Ok, folkens, husker dere dette her? Hva om jeg fortalte deg at du nå kan bli med på det? For litt siden, ikke sant, så var vi på besøk hos Elkjøp og prøvde et nytt sånn gaming-konsept som de hadde. Hvis dere ikke husker helt hva det konseptet der var, så var det rett og slett at nå på Elkjøp så er det sånne forskjellige områder hvor man kan spille, liksom. Det er sånne forskjellige spillestasjoner og VR og hele pakka. Du kan prøve alt fra laptoper, sånn skikkelig kraftige gaming-laptoper, til ordentlige, liksom svære, stasjonære PC-er med gigantiske skjermer og sånn, ikke sant? Sånne ting som man ønsker å prøve, men kanskje ikke har råd til å kjøpe. Ikke sant? Så nå kan man dra på Elkjøp og så prøve alt sammen før man eventuelt finner ut om man har lyst til å kjøpe det. Så det er på en måte det nye konseptet til Elkjøp da. Og dette her hadde jeg jo to videoer på tidligere, en del 1 og en del 2 av den turen vår til Danmark med flere YouTuber og sånn. Så hvis dere ikke har sett dem, så kan dere gå ned i beskrivelsen og så trykke på del 1 eller del 2 for å se oss YouTuber turnere i forskjellige spill og sånn der. På kanalen til Elkjøp så ligger det også en sånn hovedvideo av hele eventet. Det kommer også til å være linket ned i beskrivelsen, så hvis du ikke vet det der, trykk på de videoene og se på det. Dette konseptet har nå kommet til Norge, og de Elkjøpene som har fått inn først er Elkjøp på Alna og Elkjøp på Ullevål. Så hvis du har lyst til å komme på det meetupet og møte meg og flere andre YouTubere, og selvfølgelig veldig mange andre seere, så må dere huske denne datoen. Lørdag 17. februar. På lørdag 17. februar kommer det til å være to meetups. Det første meetupet kommer til å være på Elkjøp Alna, og det er klokken 12. Og senere er det enda et meetup på Elkjøp Ullevål. Det er da klokken 4:16. Så jeg kan oppsummere lørdag 17. februar klokken 12 på Elkjøp Alna og klokken 16:00 på Elkjøp Ullevål. En dag, to meetups, 6 YouTuber tror jeg er, og så en haug av seere. Hvem disse YouTuberne er kommer jeg til å si litt senere i videoen. Men det er en ekstra liten ting som er ganske gøy. På det meetupet så er det nemlig en turnering hvor vi YouTuberne som er der, vi skal ha med oss en seer på vårt lag i turneringen. Det kommer til å bli ganske likt som den turneringen vi hadde på Elkjøp for litt siden. Så igjen, hvis du lurer på hva slags turnering det er, sjekk Elkjøp sin video nede i beskrivelsen, så får du se hva det er. Jeg tipper det er ganske mange av dere som er på en måte litt interessert i å bli med på det der. Så nå skal jeg fortelle dere hvordan dere blir med på konkurransen. Nede i beskrivelsen min så ligger det nemlig en link til et påmeldingsskjema. Og for å bli med i konkurransen, så er du nødt til å trykke på den linken, skrive inn de tingene som de ber deg skrive inn, og så trykke på send, og så er du med i konkurransen. Og det er litt sånn forskjellig informasjon som vi trenger for å kunne kontakte dere senere, i tilfelle dere vinner. Så hvis du har lyst til å være med på mitt lag i denne konkurransen her, så må du gå ned i beskrivelsen min, trykke på linken, skrive inn de forskjellige tingene, trykke på send, og så er du med i trekningen. De YouTuberne som kommer på meetupet i tillegg til meg, det blir Nordavinden, The Paxian, Kattekryp, Multiguru og Daniel Simen. Så det er de YouTuberne som vi, jeg og kanskje deg, kommer til å spille mot i den turneringen. Og altså, mitt lag kommer jo selvfølgelig til å knuse de andre da. Så hvis du har lyst til å være med og knuse de andre med meg, så som sagt, gå ned i beskrivelsen, trykk på linken, registrer deg, trykk på send. Og så er det egentlig gjort. Når dere registrerer dere, så er det også veldig viktig at dere skriver hvorfor dere burde vinne. For da vet vi liksom om du fortjener å vinne da. Jeg kommer til å trekke ut vinneren av konkurransen den 3. februar, som er altså nå på lørdag. Da vil det komme ut en bitteliten video på kanalen, hvor jeg trekker ut vinneren av konkurransen. Som da får lov til å bli med meg i en turnering mot 5 andre YouTubere på Elkjøp den 17. februar. Så det er egentlig det Elkjøp-eventet og meetupet som skjer nå snart. Jeg håper du fikk med deg alt, og hvis ikke så er det bare å se videoen om igjen, og så kanskje se med noen foreldre og sånn, så at de kan hjelpe deg med å forstå alt sammen, hvis det er vanskelig å forstå, jeg vet ikke. Og så håper jeg at dere som ser på melder dere på, og så hadde det vært litt gøy hvis de som meldte seg på, at de kunne skrive i kommentarfeltet her noe sånn hashtag team mvarno, sånn at jeg ser cirka hvor mange som har meldt seg på og sånn. Det har vært gøy. Og en annen ting, hvis dere melder dere på, så pass på at du faktisk får deg til eventet. Fordi hvis du vinner, og du ikke kan komme deg til eventet, så er det ganske trist. Så ja, pass på at dere kan komme til eventet før dere melder dere på. Men ja, det var egentlig alt. Jeg håper alle sammen melder seg på, og at uansett om dere vinner eller ikke, så kommer dere til meetup i hvert fall. Så får jeg liksom møtt dere uansett da, og jeg er veldig glad i å møtte seere, så det har vært veldig morsomt hvis dere hadde kommet til turen. Så yes, husk datene, de står også nede i beskrivelsen sammen med alle linkene. Så sees vi da, i hvert fall i neste video. Jeg gleder meg. Ha det bra, folkens.